Ja. Hei Knut! Hei du! Hyggelig å møte på naboene til Munch Brygge. Jo, like måte. Her nede I operan. Veldig koselig å treffes. Ja. Ja. Biblioteket blir jo på mange måter som et palass for folket. Ja. Og tiltrekker seg nødvendigvis ikke bare kultureliten. Nei, jeg tror du har rett I det, og det som spennende her at både kultureliten, som du sier, eller alle som kanskje ferdes ellers I området, vil også oppdage biblioteket. Ja. Og de som kommer inn I biblioteket vil være veldig mange forskjellige mennesker, og jeg tror byer som har seg med denne type rom, denne type møteplasser, blir rausere byer. Ja. Det tror jeg det helt riktig. Mm. Vil det bli noen spesielle tilbud til barn I det nye Ja, det gjør det. Det gjør det. Vi prøver å ikke være veldig segregerte på målgrupper, som det heter på fint. Vi prøver å tenke at alle hjertelig velkommen inn I biblioteket, på sine vilkår og på sine premisser. Vi prøver å ikke tilrettelegge så veldig for det vi kan tenke på som brukergrupper. Alle finner sitt hjørne, men akkurat barna fra 0 til 10, de får en egen fløy I andre etasje, som bare deres, og der kommer ikke du inn. Nei. Ikke jeg det. Jeg kommer inn med barnebarnet. Ja, det gjør det. Takk. Du må ha med barn. Når biblioteket ditt ferdig, Knut? Vi regner med at bygget ferdig I desember 2019, og så trenger vi litt tid på å flytte en halv million bøker. Det tror jeg. Vi har en skikkelig ryddeskjerm gående nå, så vi tror vel vi åpner I løpet av første kvartal 2020. Ja. Det blir omtrent samtidig som Munch-museet åpner. Ja, det riktig. Oslo får både nytt Munch-museum, nytt Deichmans skolebibliotek og nytt Nasjonalmuseum I 2020. Ja. Så det blir litt av et kulturår. Det blir et spennende år for Oslos innbyggere. Mm. Jeg ønsker deg lykke til, Knut. Takk skal du ha. Like måte. Takk.